Mitt navn er Egil Foss Iversen. Jeg er her nå for å presentere meg selv, og den siste boka mi er Dødelig tro. Jeg er egentlig utdannet markedsøkonom, psykoterapeut, og har drevet med bedriftsrådgivning i mange år, og ikke minst spilt fotball. Men når jeg sluttet å spille fotball, så måtte jeg finne noe annet å bedrive fritiden med, og da ble det å skrive bøker. Jeg har tidligere utgitt bøker innen psykologi og filosofi, en spenningsroman, men nå er vi kommet til Dødelig tro, som jeg gjerne vil fortelle litt om i dag. Utgangspunktet for boka, hvorfor valgte det plottet? Det er ikke så lett å si, men det bygger nok på at jeg leste en artikkel i Dagbladet som gjaldt bistandspenger og medlemsstøtte for 2012, som utgjorde 460 millioner kroner. Og da begynte jeg å lure på hvor forsvinner alle de her pengene henne. Og den tanken den jobbet videre med, og begynte å lure på hva skjer egentlig ned i de afrikanske landene med alle bistandsorganisasjonene som finnes. Vi leser om andre land som gjør både den ene og den andre feil, og så tenkte jeg, er vi nordmenn så stuerene vi også? Og det ble litt av grunnlaget for plottet. Jeg leste også om politikere som tilslutter en organisasjon. Så blir de statsråder, og så etterpå så bevilger de penger til sin egen organisasjon. Så det er litt av grunnlaget for plottet i Dødelig tro. Når vi da går til bokas hovedperson, Theodor Solomonsen, så har litt av tanken min bak denne hovedpersonen vært at han skal være en helt vanlig mann, på lik linje med deg og meg. Han har ikke alkoholproblemer, han har ikke stoffproblemer, han har armer og bein i behold, og han er ikke homofil. Med andre ord, den personen du kan treffe på gata. Og slik blir han ufrivillig blandet inn i en sak som han egentlig ikke føler han er kompetent til å ta på seg, men han sier ja likevel, fordi han kjenner offeret i saken. Han blir også gjennom saken kjent med politietterforsker Amalie Botega, som også har sine ting å bære på. Hun kommer fra en politifamilie. Hun har en barndom og oppvekst preget av alkohol, utroskap, følelsen av å ikke strekke til, og dette har gjort hun meget bestemt som politietterforsker. Hun føler hun har noe å bevise, både som politikvinne og på det sosiale siden med å skaffe seg familie med mann og barn. Så disse to, Theodor Solomonsen og Amalie Botega, blir de to som skal etterforske saken. Utgangspunktet for saken er at det er tre prostituerte som ble drept i Bergen. Og foreldrene til siste offeret vil gjerne at Theodor Solomonsen skal motbevise politiet sin teori om at hun er prostituert. Det dukker opp flere beviser som politiet mener legger grunnlaget for å trekke slutningen at det tredje offeret er prostituert. Hun ble funnet i klær som er veldig typisk for prostituerte. De finner væske med kondomer og penger som er også typisk. Hun blir funnet på samme plassen som de tidligere offrene, og hun er drept på samme måte som de to første som er prostituerte. Dermed blir slutningen til politiet, tre offer er også prostituert. Saken for Theodor Solomonsen blir nettopp der, og beviser at hun ikke er prostituert. Men spørsmålet han stiller seg er jo selvfølgelig, hvorfor var hun kledd som hun var hvis hun ikke var prostituert? Hvorfor finner de væske med kondomer og penger? Og hvorfor ble hun drept av en gjerningsmann som politiet vet bare dreper prostituerte?
Det er saken som Theodor Svalbard Monsen sammen med Amalie Botega skal løse.